Hei sann! I dag er temaet i tursekken. Så jeg skal ta på meg ulike ting som kan pakkes i en tursekk når man går ut på tur. Det første tegnet vi skal ha er da tursekk. Så setter vi sammen ordene for tur og for sekk. Tur, sekk. For tur så har du da flate hender med fingrene spredt, som du drar fra foran deg og over skuldrene bakover. Tur. Du kan også si 2 ganger. Tur. Det andre ordet er da sekk. Da har du tommelen opp og de andre inn. Så legger du litt under skuldrene og drar ned. Det er da de selene på sekken som du på en måte holder i. Sekk. Sekk. Da blir det tur, sekk. Se på siden. Tur, sekk. Tur, sekk. I tursekken vil jeg da pakke med meg et kart. Tegnet på kart er da kart. Da har du flate hender, spredte fingre. Legger den ene med håndflaten opp. Den andre starter du litt foran den andre hånden. Drar du de buer ned forbi den hånden som ligger stille. Kart. Kart. Se på siden. Kart. Kart. For å lese av et kart kan det hende at man trenger et kompass. Tegnet på kompass er da kompass. Da har du en flathånd som ligger med håndflaten opp. Den andre så har du pekefingeren opp og de andre inn. Så legger du den ned slik at den peker fremover. Og så vrir du på en måte hånden fra side til side. Du kan tenke at dette er kompassnålen, som da går rundt i denne rundingen og viser retningen. Kompass. Kompass. Se på siden. Kompass. Kompass. Den neste tingen vi skal pakke i tursekken er et sitteunderlag. Det finnes ulike varianter av det tegnet. Jeg sier da sitteunderlag. Så sier man tegnet for sitte, og så tegner man den firkanten da, som sitteunderlaget ofte er. Så, sitte. Ja. Så tar du den ene hånden med håndflaten imot deg. Du kan bruke hele hånden, du kan bruke bare pekefinger, du kan bruke pekefinger og lange finger. Det er litt opp til deg, og det føles naturlig. Men på den andre så har du da pekefinger og lange finger. Du kan tenke at det er da personen, dette er beina på personen. Så den sitter på kanten, så blir den på en måte beina bøyd. Det vanlig blir når man sitter. Så, sitte. Og så tegner man firkant. Som er da firkanten som underlaget er. Sitte, underlag. Se på siden. Sitte, underlag. Sitte, underlag. Neste tingen jeg skal pakke i tursekken er solkrem. Så putter man sammen tegnene på sol og krem. Da er det sol, krem. På sol så tar du en pekefinger, og så tegner du en sirkel litt sånn opp i luften, at du kan tenke at her er himmelen, og dette er solen. Sol, krem. Så tar du bare en flat hånd, og så tenker du at du smører krem på. Du kan gjøre det på hånden. Noen sier også solkrem, eller krem. Ja, fordi du smører det på hele kroppen. Da kan du velge et naturlig sted. Her, eller på armen, eller forarmen. Så, solkrem, solkrem. Skal se på siden. Sol, krem, solkrem. Sol, krem. Neste ting vi kan pakke i sekken er plaster.
Jeg sier å tegne plaster. Da har jeg tommelen opp på begge hendene. På den ene har jeg foran meg med tommelen opp. På den andre så legger jeg den vannrett, og så drar jeg tommelen rundt tommelen som jeg har her. Tenk at det er plaster som du tar rundt tommelen. Som om du har kuttet av tommelen og tar på et plaster. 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 Se på siden. Plaster. Plaster. Hvis man er innenfor bålsesongen, så kan det være greit å pakke fyrstikker. Det er da denne fyrstikker. Da har du pekefingeren på den ene, som du legger bare foran deg, med den peker fremover. På den andre så tar du tommel og pekefinger, så drar du den langt pekefingeren fremover. Tenk at du holder en fyrstikk her, og du drar langt fyrstikkesken, og så tenner du på noe. Fyrstikk. Fyrstikk. Fyrstikker. Se på siden. Fyrstikk. Fyrstikk. På sommeren så kan det i hvert fall være greit å pakke myggblad av noe slag. Så setter man sammen tegnene på mygg og brei. På mygg så sier du enten mygg eller mygg. Da har du tommel og pekefinger samlet, de andre opp. Så kan du tenke at den måtte flyr i luften. Så mygg, eller noen stykker der, mygg. Tegn på brei er da brei. Du kan tenke at du holder noe, og så trykker du på den brei-funksjonen. Brei-knappen. Brei. Da blir det myggbrei, eller myggbrei. Se på siden. Myggbrei, eller myggbrei. Neste vi skal pakke med oss er en termos med drikke. Tegnet på termos er da termos. Da har du C-form på begge hendene. Du kan tenke at du holder rundt noe. Du holder rundt her. Hvis du tar den vekk, så har du denne formen. Så du holder rundt termosen. Dytter den ene hånden opp. Termos. Termos. Se på siden. Termos. Termos. I termosen har du da drikke. Tegn på drikke er drikke. Har du igjen denne C-formen. Tenk at du holder et glass, eller en kopp, og så drikker du av denne koppen. Drikke. Drikke. Med repetur har du også mat. Her er da mat. Da har du alle fingrene samlet, og så tar du den mot munnen. Tenk at du putter noe inn i munnen. Ja. Mat. Du kan se begge de tegnene fra siden. Så har vi drikke og mat. Drikke, mat. Med seg på tur kan det være greit å ha med seg en kniv, eller hvis man skal hogge ved, eller grillpinner, så har vi kniv. Så har du pekefingre. Den ene legger du foran deg, litt på skrå. Den andre legger du på en måte på skrå andre veien, og så drar du den ned på den andre, sånn fort. Sånn du. Kniv. Du skjærer noe. Kniv. Kniv. Se på siden. Kniv. Kniv. Det neste jeg kan med meg på tur er en sovepose. Tegn på sovepose er da sovepose. Da starter man med en flathånd.
tar du håndflaten til siden, så drar du den over ansiktet mens du lukker hånden. Sove. Sove. Så sier du da pose. Tar du C-form, starter du nede og drar opp. Du kan tenke at når soveposen er rullet ut, så blir det på en måte en sånn rund form som går langt etter. Så ligger man jo inne i soveposen. Ja, du viser på en måte bare at du har den rundt deg da, på en måte. Ja. Sove, pose. Sove, pose. Se på siden. Sove, pose. Sove, pose. Det kan også være greit å ha med seg et telt. Hvis du først skal ut på tur med sovepose. Tegn for det er da telt. Da, telt. Da har du flate hender, håndflaten ned på skrå. Tar du de mot hverandre, like at pekefingrene er ved siden av hverandre. Så har du de på litt skrå nedover, og så drar du ned. Du kan tenke at forme på en måte teltdukkene på et sånn tradisjonelt telt. Telt. Du kan også bue litt ut. Telt. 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 Se på siden. Telt. Telt. Og det var de tegnene jeg hadde i denne videoen. Jeg håper dere lærte noe, og så ses vi senere. Ha det bra!